Takk, president. Jeg oppfatter representantforslaget som en reaksjon på økte spenninger i Taiwan-stredet, og jeg deler forslagsstillernes bekymring for disse spenningene, president. En konflikt i dette området vil være svært ødeleggende og ha langtrekkende, også globale konsekvenser. Selv om Taiwan-stredet ligger langt fra Norge, vil konflikt mellom Beijing og Taipei involvere en av verdens største økonomier og verdens ledende produsent av halvledere, som vi i dag bruker i nær sagt alle elektriske innretninger. Avspenning i Taiwan-stredet er i vår alles interesse, både humanitært, økonomisk og politisk. Og president, jeg er derimot ikke sikker på om representantforslaget egentlig vil bidra til en slik avspenning. Norge har anerkjent Folkerepublikken Kina og forholdt oss til myndighetene i Beijing som rette myndighet for Kina siden 1954. Med dette som bakgrunn skriver også regjeringen i sin vurdering av representantforslaget at det ikke er aktuelt for Norge å etablere et eget representasjonskontor på Taiwan. Derimot er det gode grunner til å innlemme representanter fra Taipei til deltakelse i internasjonale organisasjoner. Blant annet viste pandemien hvor positivt det ville vært om en taiwansk delegasjon kunne deltatt i en viss kapasitet i Verdens helseorganisasjon, WHO. Det er også gode grunner for norske bedrifter å øke sitt samarbeid med bedrifter fra Taiwan, dersom de ønsker det. Og taiwansk industri er verdensledende innen flere teknologiområder, noe norske aktører kan dra nytte av. Selv om vi avviser forslaget, mener jeg Norge bør fortsette å rette kritikk av menneskerettighetsspørsmålet knyttet til Kina. Dette gjelder både håndteringen av demonstranter i Hongkong og behandlingen av uigurene i Xinjiang-provinsen. Det begås overgrep, og det er Norges plikt å si fra om dette. Det gjelder både bilateralt, i møter mellom Norge og Kina, eller sammen med våre nærmeste partnere. Det siste gjorde vi blant annet da regjeringen Solberg sluttet Norge til EUs erklæringer av 17. august og 2. oktober, som oppfordret nettopp partene til deeskalering, dialog og tillitsbyggende tiltak. For å bidra til dette er det viktig med kontakt og åpen dialog. La meg i den anledning spesielt trekke frem denne ukens møte mellom president Joe Biden og Xi Jinping. Det første møtet ansikt til ansikt mellom øverste ledere i USA og Kina. Blant spørsmålene de tok opp var faren for global konflikt og ulike syn på spørsmålet om Taiwan-stredet. Slike samtaler vil være helt avgjørende også fremover. Og jeg vil avslutte med å gjenta at vi ønsker det samme som forslagsstillerne, nemlig å bidra til å forhindre en eskalering av situasjonen i Taiwan-stredet. Regjeringen sitter best informasjon om hvordan Norge best mulig kan bidra positivt til dette spørsmålet, og vi forventer at regjeringen foretar løpende vurderinger nettopp i tråd med dette.